Og du vet, Marcialonga er jo også mye staking. Og jeg har en rulleskitur da, så det er litt tynt, og jeg fikk skikkelig vondt i armene. Jeg har ingen krefter. Så det var, jeg begynte å snu det på det og tenke at det her er en fin tur. Og det her var en rolig langtur, jeg klarte igjen. Men opps, opps, du slår altså Per Elofsson. Det er ikke verst. Ja, jeg er ikke så opptatt hvem jeg slår og blir slått av nå, så... Nei, men det var greit å komme gjennom, altså. Jeg fikk en fin treningstur, i alle fall. Den lengste treningsturen sikkert på 10-15 år. Og begge stavene er intakt? Ja da, jeg var på nasen en par ganger. Jeg ble taklet bakfra i starten en par ganger, men det gikk bra. Ble du taklet bakfra? Ja, jeg ble det, altså. Det var... Folk er jo ganske hessige her, altså. Så... Det er 10 år siden jeg har gått her, og jeg har ikke hatt startnummer på 4 år, og... Da merker jeg at jeg er kanskje ikke så offensiv lenger. Men det er jaggu mange som er, altså. Så du tok ikke igjen da, på noen steg? Nei, jeg er ferdig med den tiden der, men det, jeg merker meg da at adrenalinnivået er ganske høyt, altså. Så det er den første gangen på 50 år jeg har konkurrert at jeg har blitt kalt en idiot, i alle fall. Men startnummer har jeg, så jeg skal ta og sjekke hva en mann heter. Så konkurranseinstinktet er intakt? Ikke for meg, men for han var det tydeligvis det. Så jeg synes at det var ganske stygt, og det sa jeg til han også, at jeg kom til aldri å glemme det startnummeret. Jeg skulle sjekke navnet på han. Hva har du tenkt å gjøre med han da? Nei, han bør jo egentlig få sin reprimande, men der får det ligge det, altså. Etter hvert så ble det litt rolig her da de så det var jeg. Men starten gjorde han ikke det, så da var han ganske hessig. Moralen er vel at han burde visst at det var Oddvar Brå han plaget? Nei, det var ikke så enkelt da, for det er mye folk i løypa, så det skifter spor og styrer på. Så. Men, ja. Uansett, vel blåst og kos deg resten av dagen og kvelden. Takk for det. Det ble i hvert fall en fantastisk skitur. Takk for det.